Hentet Gjermund. 35 år. Holder på leting etter en dame med store brød, fin ræv og blondt hår. Bør være ikke mer enn 20. Koselig jente og vil flytte rett inn. For jeg bor hjemme hos mamma og trenger å komme meg ut. Vil du bli min, så ring, send, legge en et brev eller kommentar på videoen min. Håper vi møtes. Klem meg.